Er dette plassen? Jeg har lært å falle da. Nå sitter du fast. Nå slipper du løs snart. Ja. Det er deilig her, Mella. Ikke sitte fast nå, da. Hva skjer du? Ja. Ok. Mella, vær her. Vær her. Vær her. Kom. Hei, søte venn. Hei. Hei. Hei, det er Wolf. Hvor sitter du deg? Kan du svømme? Ser du fiskene? Prøver du å fange fiskene som hopper? Det er bra. Du må ikke spise blomstene, Mella. Jeg tror ikke det er bra for deg. Thank you.
Melle, se, kom. Er det godt? Turen over, Melle. Ja, det er flinke. Nei, så flinke, Melle. Takk for turen, Melle. Takk for turen.